Herregud, god morgen alle sammen. Velkommen til enda en ny vlogg. Vet du hva? I går så ble det trøbbel i tårnet, og det var liksom et vilt helvete med liksom oppkast og gudene vet hva. Denne frøkene her tåler tydeligvis ikke å leve, så da ble det sånn da. I dag så skal vi i Auschwitz, og god damn. Jeg gleder meg, gruer meg, I don't know, jeg vet ikke hva jeg skal forvente. Nå har jeg akkurat dusjet, så morgenkåpa er på. Nå er det snart på med shorts og alt mulig rare greier, og så stikker jeg og modern og Anja ned på frokosten og skal spise litt rann, fordi this is important. Og videoen av Rastab i går har forresten knallbra respons. Den har blitt sett 6500 ganger, 6500 ganger siden i går klokka 10. Det er sykt, og I love you. Men jeg tror at vi bare vlogger senere, altså. Så nå har vi vært og spist frokost, og vi var på hotellrommet en liten tur, fordi vi skulle slappe av litt rann. Vi ble hentet utenfor hotellet, fordi vi skal til Auschwitz. Ok, nå har vi ankommet på Auschwitz-Birkenau, og nå står vi her og påfører solkrem. Påfører solkrem. Det tok vel, hvor lang tid tok det å kjøre hit da, med buss? En time. En time og et kvarter med buss fra Krakow. Nei, på veien hit så vi en sånn film. De viste en sånn dokumentarfilm som var litt sånn, den viste litt hva som har skjedd her, og hvordan det utbredte seg og sånn, og det var veldig interessant. Så vi er i hvert fall ankommet her nå. Jeg vet ikke hvor mye jeg får snakket når vi er her inne. Det er vel kanskje lurer at jeg bare setter på litt sånn rolig musikk i bakgrunnen, så får du se litt sånn all around thingy. Det er lov til å filme overalt utenom to steder, så jeg får vist ganske mye. Sånn, da er vi ferdig i Auschwitz-leiren, og vi skal snart til Birkenau. Vi har bare en sånn 25 minutters pause her nå, fordi nå er man svette, man er jævlig, og man har bare lunket vann. Ja, så vi trenger litt av hvert. Food, drinks, and everything. Så, that's what we're gonna do. Oi, det var helt fair. Jeg tok ikke noe ansvar for det. Så nå har vi kommet oss til Birkenau, og jeg har ikke filmet at vi gikk inn der og sånn, men her er den velkjente
Det er dritsvært. Det her er tydeligvis apparently den største av Auschwitz og Birkenau. Fordi Birkenau var sånn, den var sånn dritmye større. Her skulle folk dø. I Auschwitz så jobba de litt også. Men der fikk de dritlite mat. Hva var det var? 1000 kalorier eller noe sånt? 600 kalorier. Og jobba 10 timer. Ja, så de hadde behov for 4000 kalorier. Men ja, vi er veldig spent på hva vi skal oppleve her nå i dag. Faen, det er helt sjukt, ass. Vi må bare vise det. Ser her, så er det liksom... Og du ser folk langt nedi der også. Og over hele her. Og det her er inngangen, liksom. Altså, det er helt sjukt da, hvor forbannet svært det er. Vi var inne i et gasskammer i stad, som var på en måte helt. De har ikke gjort noen ting med det, og det har ikke blitt bomba ingenting. Så det er på en måte det er bevis på at det var det. Men her har det blitt bomba da? Her har det blitt bomba. Det er bare ruiner her, så det er helt sjukt. Nå er vi ferdig i Birkenau også, og det her bare, det er sjukt, ass. Det er helt sjukt hvordan de levde, hvordan de har bodd her, og bare alt sammen, det er helt sjukt. Nå er det veldig mye senere. Det siste klippet dere så var meg og søsteren min som gikk fra Birkenau konsentrasjonsleiren, og nå er jeg hjemme. Jeg vil bare snakke litt om Auschwitz, Birkenau og hele den greia der. Rett og slett fordi det er et så utrolig viktig tema, og det er også derfor jeg valgte å legge bare Auschwitz-Birkenau i én vlogg, selv om vi gjorde veldig mye på en måte etter vi hadde vært der også. Nettopp fordi jeg synes at det blir litt feil å blande på en måte noe så seriøst med for eksempel, som dere kommer til å se i starten av neste vlogg, at jeg og søsteren min står og danser og ur og heier, liksom. Det blir litt feil å blande to sånne ting, så... Jeg valgte å bare separere det. Det håper jeg går fint for dere. I hvert fall, Auschwitz-Birkenau, det var mye. Veldig, veldig sterke opplevelser. Veldig mye opplevelser som jeg ikke ville vært foruten. Jeg synes det er veldig viktig at folk opplever. Jeg synes det er veldig viktig at folk, om de ikke drar til Auschwitz-Birkenau, at de i hvert fall drar til en konsentrasjonsleir og får se hvordan ting var. Historie er veldig viktig, og i hvert fall den delen av historien er en del av historien vi absolutt ikke må glemme. Det er veldig viktig å lære om. Vi startet i Auschwitz, som dere har sett tidligere i vloggen. Jeg vet ikke hvor godt ting ble forklart på teksten tidligere her, så det er derfor jeg valgte egentlig bare å kommentere litt nå på slutten. Så vi startet i Auschwitz, som dere så tidligere i vloggen. Det første vi ser da er bare masse, masse bygg, og porten, den kjente porten, jeg husker ikke helt, Arbeid, Macht, Frei, eller et eller annet sånt nå. Det er i hvert fall tysk, og så betyr det arbeid gir frihet. Noe som bare er en løgn, men de tyskerne, de prøvde å lure jødene, ikke sant, til å tro at her skulle de få seg et liv. Hvis de arbeider, så får de frihet. Det skjedde ikke. Mange ble sendt i gasskamre, folk ble skutt, kollektiv straff, alt mulig sånne ting. Så greit at det var mye jeg kunne filme, men jeg filmet ikke på de stedene hvor jeg på en måte følte at det var litt upassende. Det var lov til å filme overalt utenom to steder. Det ene stedet var i blokk nummer 11, som er den blokka i Auschwitz som er mest autentisk. Den er helt autentisk. Alt sammen står sånn som det ble forlatt, holdt jeg på å si. Alt er helt sånn som det var under 2. verdenskrig. Det vi ikke fikk lov til å filme i blokk 11, det var nede i kjelleren. Jeg kan forklare hva som var i den kjelleren. I den kjelleren så var det fengsel. I den kjelleren så ble det også gjort første testen av å gasse mennesker. Det som skjedde nede i den kjelleren eller det fengselet var at du kunne få tre forskjellige straffer. Den første straffen, det var ståstraffen. Da var det et lite, lite mur
rom på 90x90 cm. Og inni der så skulle det være plass til fire mennesker. Fire mennesker. De kunne stå der fra en natt til tre dager, og det var ikke noe mat, det var ingenting. Og det var virkelig ikke plass. Det var murt opp helt opp til taket, og det var bare en liten dør der, så det var helt sykt, og det var ikke plass til å sitte, så du måtte stå hele tiden. Altså, du kan jo se det for deg. I tillegg til det, så var det en annen straff hvor det var kalt på en måte mørkecella, og da var det bare et lite hull, hvor du fikk da på en måte luft inn da, slik at du kunne puste der inn og sånn. Men det var snakk om så stort, det var ingen vinduer, ingenting, så det var helt mørkt der, og der hadde de vel stappet inn 20 personer. Hvis jeg ikke tar helt feil. Den siste straffen husker jeg ikke helt hva var for noe, men det var en stor celle, og der var det også 20 personer. Og 20 personer inni en sånn celle er veldig, veldig, veldig mye. I Norge får kanskje én person en så stor celle, så du kan jo på en måte tenke deg da. Så kjelleren i blokk nummer 11, det var helt sykt. Det var også et lite klipp i vloggen hvor du hører at det var en svensk guide som forklarte at det var veldig sånne tynne, smale senger, og så var det vel i tre etasjer, hvis jeg ikke tar helt feil, som var inne i blokk 11 da. Greia der var at det var 2-3 personer som lå i de sengene, og det var vel kanskje en 90-seng. Og bare tenk deg det da, hvis du ikke faller ut av den senga, tenk deg hvor tynne de må ha vært. Jeg filmet også bittelitt av en vegg. Jeg kan se om jeg finner et bilde, så kan jeg sette den inn her. Og den veggen, det var kalt på en måte dødsveggen, eller whatever. Det var der folk ble skutt, og ofte der også de tok livet sitt. Det var foran den veggen at folk kanskje offret seg for å redde familie, venner, etc. Offret seg så mye at de selv døde. Ok, så Auschwitz var den beste leiren å bo i. Der arbeidet de også. Det var en liten hake med det faktum at de skulle arbeide, og det var det at hver dag når de skulle på jobb, gå inn og ut av porten, antall mennesker som gikk ut skulle også stemme overens med de som kom inn. Det var veldig mange som døde når de var på jobb og når de jobba. Det vil altså si at de andre innsatte, eller de andre fangene, måtte bære likene av folk, slik at det ikke ble utført kollektiv straff. Kollektiv straff, det var det mange som ikke overlevde. Hele leiren fikk på en måte svi for at en person kanskje døde, og de ikke tok med like hjem. Grunnen til at de måtte ta med de hjem var fordi at hvis det ikke stemte da, i antall, så kom på en måte tyskerne og de som styrte leiren til å tro at noen hadde rømt. Og da hadde det også blitt utført kollektiv straff. Det er nok veldig mye mer jeg kunne sagt om den leiren, men jeg vil ikke at dette skal bli liksom en timelang video. Jeg håper dere forstår det. Det som også skjedde var at de fikk veldig lite mat. De kunne arbeide 10 timer hver eneste dag, og maten de fikk, det var en liter kaffe. Altså fake energi, ikke energi du kan på en måte holde det gående med. Og de fikk en, jeg lurer på, det var en skål med suppe eller noe sånn type ting. Var de heldige, så fikk de kanskje en brødskalk med noe smør på. En voksen mann, det kan være sånn som faren min, faren din, naboen, whatever, som ikke nødvendigvis trenger å trene så mye, men som jobber fra kanskje 8-4, 7-3, whatever, trenger ca. 4000 kalorier hver dag. De innsatte her fikk 1600 kalorier. Det er jo ikke rart at de menneskene her ble tynne, det er jo ikke rart at mange døde av sult og sykdom, alt mulig rart. Og det er helt ille. Jeg er fortsatt i sjokk etter den opplevelsen. Som du også så tidligere i videoen, så filmet jeg også litt av at du kunne se brilleglass eller briller som tilhørte de innsatte. Det som lå der var heller ikke alt, det var bare en liten del av det. Vi fikk også se et stort rom med masse hår. Der filmet ikke jeg, for da ble jeg så, altså jeg ble så satt ut at det var helt sykt. I det kammeret hvor de hadde lagt hår fra kvinner, så var det ca. 2 tonn hår. Bare tenk litt hvor mange mennesker som må ha blitt drept for å samle 2 tonn med hår. Jeg vil ikke vite det engang. Vi fikk jo også se disse typiske stripte pyjamasene. Vi fikk se nødvendige tools, eller typ kjøkkenredskaper, hårbørster, tannbørster, whatever. Alt sånne nødvendige ting som de skulle ha for å leve, liksom. Det så vi, det var et hav av. Det var helt sykt hvordan de bare har samlet alt det her. Etter vi hadde vært i Auschwitz, så dro vi til Birkenau. Det sa jeg også i vloggen. Birkenau var en leir hvor folk skulle dø der. Det var ingen som jobbet der. Det sto en fyr der på perrongen, holdt jeg på å si, og pekte hvilken vei de skulle. Og enormt mange av disse gikk direkte til gasskamrene. Det var en rekke med barn
og kvinner, og en rekke med menn. I Birkenau så var det 4 gasskamre. Alle de gasskamrene i Birkenau ble sprengt. Det var for at nazistene skulle på en måte slette alt av spor, slik at det ikke var noe å ta de for, holdt jeg på å si, men det var masser av bevis på det uansett. I Birkenau så hadde de også satt opp en hel rekke med sånne tavler, minnestavler til de avdøde. Det var 21 tavler som representerer 21 nasjonaliteter eller etnisiteter, og Norge har sin egen, fordi i Auschwitz-Birkenau så var det 690 nordmenn i det rommet hvor dere så at det var masse sånn 3 etasjer av senger. Det kan hende jeg skrev noe om det i videoen, men jeg tenkte å forklare det litt ordentlig her først. I hver etasje der så kunne det ligge 10 mennesker. De sa ingenting om målene for hver, på en måte, hver seng, men det her var veldig små senger, og i tillegg så var det bare 3. Det var ikke noe dyner, ikke noe puter, ikke noe madrass, ingenting. Det var planker. Det er også sjukt fordi ingenting var isolert fra innsiden, så taket var på en måte, altså hvis det snødde, så snødde det inn i huset. Ikke like mye trøkk som det var på en måte ute, men du skjønner greia at det kommer igjennom taket. Alle som da sov øverst ville da bli pisskalle, gjerne da fryse ihjel på vinteren. For i Polen så er det jo på en måte likt som i Norge, sånn med at de har kalde vintre og varme somre. På sommeren så kunne det gjerne bli alt for varmt. Lå du nederst så var det rotter og masse andre dyr, så du fikk gjerne ikke sove på grunn av det, fordi de skal drive og kravle rundt overalt, ikke sant? Så det gjaldt på en måte å skaffe seg sengeplass i midten der, hvis du ville være så komfortabel som mulig da, rett og slett. Jeg synes det her er helt sjukt. Jeg synes jo historie er dødsinteressant. Vi var jo inne i et gasskammer her i stad. Før vi gikk inn i det gasskammeret som var i Auschwitz, det var det eneste i Auschwitz-Birkenau som ikke har blitt bomba, så er det eneste gjenstående gasskammeret i de konsentrasjonsleirene da. Inni der så kunne du se sånne hull i taket. Jeg vet ikke hvor godt man ser det på videoen. Du kunne se sånne små firkanter hvor de da putta ned syklon B. Syklon B er sånne små krystaller som de blanda med et eller annet for å produsere denne gassen som tok livet av veldig, veldig mange mennesker. Vi fikk høre at i hvert sånt gasskammer så var det plass til 2000 mennesker. Og med den gassen som de brukte, så klarte de å ta livet av alle de 2000 menneskene på 15 minutter til 20 minutter. Så i løpet av maks 20 minutter så var alle de 2000 personene døde. Det her er kanskje litt sånn trigger warning, holdt jeg på å si, å høre om for mange av dere, men jeg synes det er så sinnssykt viktig. Bare det å høre om det, vite om det, være klar over hva som skjedde, og ikke bare tenke, ok, 2. verdenskrig, folk ble drept. Vit mer om det. Dra og opplev selve leiren. Se hva som skjedde. Stå i de harde faktaene, for det er så viktig å ha den kunnskapen inne da. Det her har skjedd, det må vi stå i. Mennesker, vi skal stå sammen, ikke sant? Og det er bare så dødsviktig å ikke glemme det. Det kan hende jeg har glemt noe her nå. Hvis jeg har det, så må jeg bare beklage det. Jeg håper at hvis du har noe du ønsker å si rundt 2. verdenskrig, disse konsentrasjonsleirene, har du vært i Auschwitz-Birkenau selv, så gjerne kommenter det under, om du har noen erfaringer og så videre. Jeg elsker å diskutere rundt sånne her saker, det vet dere, utifra den der forsvinnings- og mordserien min også. Det synes jo alt som er litt sånn groteskt og ekkelt, det er interessant for meg. Husk at historie er dødsviktig, selv om det kanskje for mange er nerdete, så synes jeg det er bare kjempeviktig, rett og slett. Så jeg håper som sagt at du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, så må du huske å gi den en tommel opp og legge igjen en koselig kommentar. Utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!